En nytt spillår godt. Og for et fantastisk år dette har vært for gaming. Men også utrolig at et år med så mange flotte utgivelser har vært så dårlig for spillutviklere. For dere som kanskje ikke vet det, så har antall oppsigelser i spillbransjen for 2023 nådd over 6000. En masse spill har blitt kansellert, og opp til flere studioer har blitt lagt ned. Men til tross for dette er vi her for å basically minnes om alle spillutviklere som har gjort en så god jobb for mange av spillene som kom ut i 2023. Og si tusen takk for alt dere gjør for å skape gode og fantastiske spill. Tydeligvis kommer snart AI inn i bildet også, som sikkert kommer til å bli brukt på en helt fantastisk... Ok, AI er ikke så ille, dersom du bruker det riktig. Og kanskje mer som en tool eller hjelpemiddel for å skape, ja, enten du lager spill eller er veldig glad i å tegne. Men spillåret 2023 er over, og jeg skal som vanlig gi dere mine topp 10 spill fra spillåret som har gått. Og med så mange gode spill må jeg være ærlig og si dette ikke har vært lett å finne min rekkefølge i år. Og det er kanskje en god del spill som jeg ikke kom med på lista mi, som kanskje er veldig bra, men som jeg ikke har kommet meg rundt til. Jeg brukte begynnelsen av januar, som jeg som regel gjør, til å game gjennom noen spill som jeg har gått glipp av. Men med så mange spill er det en limit på hvor mange jeg kunne komme meg rundt til før utgivelsen av denne videoen. Jeg har valgt å legge mer remakes og remasters, men spill som er mer av en port har jeg ikke valgt å ta med. Og så har jeg prøvd å holde meg til så mange spill som mulig som kom ut helt nytt i 2023. Men jeg måtte snike inn en remake, mest fordi det er første gangen jeg prøvde det, dette året. Jeg må også nevne at Street Fighter 6, Baldur's Gate 3, gratulerer til den badeveis som vant Game of the Year, Resident Evil 4, Dave the Diver og Chia ikke kom med på lista mi på grunn av at jeg ikke har prøvd dem. Det nyeste Disney Mickey Mouse-spillet er veldig bra, og det er så mange fine farger. Dette er også det første Mickey Mouse-spillet på flere år. Kanskje siden Epic Mickey-spillene, kanskje? Og det nådde så vidt på lista mi, men det er mest fordi at enda det er og kan være ganske gøy, så blir det litt lett. Men jeg har en review på spillet liggende ute på kanalen, så du kan sjekke den ut når du har sett ferdig denne videoen. Det nyeste 2D-spillet og det første nye spillet siden Mania føles ut som en bra etterfølger på de tidligere klassiske Sonic-spillene. Online-delen er nok spillets svakeste punkt, men det er fremdeles et ganske bra Sonic-spill, i hvert fall for meg. Ja, det er kommet 2 Sonic-spill til dette året, men dessverre har jeg ikke fått prøvd det. Den ene grunnen er at den ene er Apple Arcade Exclusive, og derfor blir det vanskelig for meg å prøve det. Og det andre er gratis på Steam, men jeg har ikke fått satt meg skikkelig ned med det enda. Men med det sagt så fortjener Superstars en plass på min liste, og med rumor som sies at noe med Shadow er på vei, vil nok min lov for dette spillet bare stige. Spesielt hvis Shadow faktisk kommer, men hopefully som en karakter og ikke et skin på Sonic som ryktene tyder på. I 2023 så vi endelig et nytt spill i F-Zero-serien. En spillserie som har vært ganske stille siden Game Boy Advance helt tilbake i 2024. Men nå som det endelig er et nytt spill i serien ute, og i Battle Royale-sjangeren, vil jeg si Welcome back, F-Zero! Dette føles på mange måter nytt på grunn av 99-spillere-regelen, og fordi det er en slags versjon av det første spillet i serien, og du får fremdeles updates, men med dette spillet ute så er det virkelig synd at vi ikke kan game Pac-Man 99 eller Super Mario Bros 35 lenger. Enda Tetris 99 er med oss fremdeles, så håper jeg at F-Zero 99 ikke får samme skjebne som de 2 forrige. For dette er veldig morsomt, jeg vil fortsette å game det i årene som kommer. Sea of Stars er et veldig bra indiespill, og kanskje et av de største indiespillene også. Et veldig bra og morsomt RPG-spill, hvor du følger 3 gode venner gjennom et eventyr som jeg vil si tar fullstendig av. Gal er kanskje også en av spillets beste karakterer. Jeg vet liksom ikke hvor mye jeg kan si uten å gå inn på spoilers,
Men dersom du er glad i RPGs som Mario Luigi-serien, eller kanskje til og med de klassiske turn-based Final Fantasy-spillene kanskje, så bør du ikke la dette spillet gå ifra deg, for dette vil gi deg en helt fabelaktig reise fra begynnelsen til slutt. The sequel to Breath of the Wild kom endelig ut i 2023, og det var ikke lett å finne en plass til den på lista mi, ettersom det kom så mange andre bra spill dette året. Men enda Tears of the Kingdom er ganske bra, så liker det ikke bedre enn Breath of the Wild, og jeg vil si at Ultra Hand abilityen ikke faller helt til smak for meg personlig. Storyen er så å si litt bedre enn forgjengeren, men den sliter på samme måte som Breath of the Wild når det kommer til storyen, om ikke mer. Siden du kan bli spoilet dersom du finner en cutscene du burde ha sett mye senere, og gjett hvem som fikk se scenen i gærne rekkefølge. Men at the end of the day så ble jeg fortsatt veldig glad i spillet. Og det å se hvor mye som er forandret siden sist var spennende å oppleve. Og undergrunnen kunne blitt gjort mer med, men det er fremdeles spennende og kanskje litt creepy å utforske der nede i mørket. Men etter hvert så finner du ut at det skjer egentlig ingenting der nede. Du skulle tro å utforske i undergrunnen ville blitt mer epikt, men akkurat som The Sky så skuffer det veldig. I hvert fall for meg. Dungeons er bedre enn The Divine Beast, men det føles fremdeles som om det er noe som mangler for å gi det en lille ekstra. Men det er fremdeles Zelda, og jeg håper at det neste spillet i serien blir mye bedre. Jeg har dessverre ikke hjerte til å sette høyere, av grunner jeg allerede har sagt, men det er fremdeles bra nok til at det fortjener... Jeg har dessverre ikke hjerte til å sette høyere av grunner jeg allerede har sagt, men det er fremdeles bra nok til at det fortjener en plass i min Game of the Year-liste. Men jeg vil se mer fra Zelda neste gang. Og jeg er blitt litt nervøs på at Zelda er i ferd med å gå i Paper Mario-retninga, noe jeg ikke vil se Zelda gjøre. Kan også nevne at den beste musikken er kun i traileren. Jeg vil også se klassiske Zelda-items tilbake, som The Hookshot, Heart Containers, kanskje en form som vi hadde i Twilight Princess, kanskje Playable Zelda, og The Return of Midna. Jeg vil se Midna komme tilbake so much. Men nå tar jeg Nick fra Level Up og avslutter denne delen med den beste musikken fra spillet, som kun var i en trailer. Endelig er det et nytt 2D Mario ute som ikke bare er et New Super Mario Bros. Spill. Ja, jeg liker de spillene, og det spillet er uten tvil det beste spillet av den serien. Men Wonder er helt nytt. Det er så mye mer kjærlighet i animasjoner, og det er så mange figurer å velge mellom. Den største rosteren i 2D Mario så langt, fra min boy Luigi til Peach, 4 Yoshis, Blue og Yellow Toad, Toadette, Nabbit og selvfølgelig our boy Mario. Dette kommer dessverre ikke høyere på listen min på den grunn av at bossene er uten tvil spillets svakeste del. Men det føles så godt å endelig ha et nytt 2D Mario-spill som ikke bare ser nytt ut, men også føles nytt. Dette er nok det beste 2D Mario siden, jeg vil si siden Super Mario Bros. 3, men hvis du vil gå litt nyere, så er New Super Mario Bros. DS et close alternative. Si hva du vil om Harry Potter-serien, men Hogwarts Legacy er uten tvil et amazing spill. Du kan til og med gå gjennom spillet 4 ganger ettersom at hvert hus har sin egen mission, som andre hus ikke har. For eksempel, Hufflepuff, som jeg valgte på min første playthrough, kan besøke Azkaban-fengslet. Sebastian er også uten tvil, i hvert fall for meg, den figuren med den beste storyen. Bare det å se hvordan han vil redde søsteren sin, og hvor langt han er villig til å gå, er veldig interessant og spennende å få med seg. Og valgene du kan ta kan være med på å gi deg litt forskjellige scener. For eksempel, du kan velge å gå den mørke veien, og lære de 3 unforgivable spells, eller prøve å være så god som du kan. Valgene kommer ikke til å ha noen stor effekt på the main story, men det er fortsatt litt spennende å gå Sebastian sin story og lære de 3 forbannelsene. Dette er veldig bra, og ja, det er ute på Switch også. Selv om Switch-versjonen kom litt sent, så anbefaler jeg deg å prøve det.
helst på PlayStation 5, men Switch er også greit dersom det er din eneste mulighet. Dette er et spill vi har ventet lenge på, helt siden Shigeru Miyamoto helt tilbake til 2015, eller The Wii U Days, sa at spillet var nesten ferdig, men dæven, the wait was so worth it. Og dette kommer fra en som aldri har prøvd Pikmin-serien til nå. Med mindre du deler med Pikmin-minigamen fra Nintendo-land, som egentlig er ganske morsom. Men Pikmin 4 er uten tvil et av Nintendos sterkeste spill dette året. Det er også morsomt å bare explore og se etter secrets, og til og med natten er veldig morsomt å oppleve. Challenging, men ikke urettferdig. Og du får til og med tilgang til en liten ekstra story med Olimar når du fullfører hovedstoryen, som er kanskje bedre enn hovedstoryen. Og ja, nå må jeg prøve de 3 andre spillene, og kanskje Hey Pikmin også etter hvert. Jeg fikk endelig prøve Super Mario RPG, og enda jeg kjøpte det på Wii U, sin eShop, før den ble closed, har jeg med vilje ikke prøvd det siden en remake ble announced. Og nå som den endelig er her, vil jeg si at jeg skjønner godt hvorfor Genie er så godt likt. Fordi dette spillet definitivt er en fantastisk klassiker. For ventetiden var definitivt verdt det. Og jeg kan stryke av et til RPG-spill fra backloggen. Kanskje jeg gir meg ut på det originale i gang før eller senere, men remaken viser virkelig hvorfor dette spillet er så elsket som det er. Jeg ble også veldig glad i både Geno og Mallow til slutt, og spillet generelt. Og jeg, som mange andre, vil veldig gjerne se en sequel til et av de beste RPG-spillene ever. Favoritten min er fremdeles med Bowser's Inside Story og Partners in Time, men RPG er ikke langt unna. Men vi har noen honorable mentions som ikke klarte å komme seg med på lista mi, så her er noen honorable mentions. Prime Remaster nådde ikke helt opp på lista mi, men jeg har prøvd det, og jeg koste meg veldig med spillet en ganske lang stund. Helt til jeg ble sittende fast og ikke fant ut hvor jeg skulle gå next. Basically Disneys svar på Sonic Transformed, Team Racing og All Stars Racing, siden det føles veldig mye mer ut som de spillene enn det gjør Mario Kart eller Crash Team Racing. Jeg prøvde å unngå å sette den på lista mi ettersom det er vel mer en remaster, men må nevne det ettersom det fortsatt er like gøy som Wii-utgaven av spillet. Og den nye side-moden er også morsom. Ikke like morsom som hovedspillet, men fremdeles ganske passable. Hva? Du trodde kanskje denne ville komme med på lista mi siden det er Crash Bandicoot? Men nei, dessverre klarte jeg ikke helt å nå lista mi. Mest fordi jeg ikke har klart å komme tilbake til det siden sesong 1, og det er veldig lite å gjøre utenom online-delen. Ingen offline modes heller, noe som kan være bra for å beholde spillbarheten etter spillets updates er ferdig. Ja, det er noen modes som har kommet siden sist jeg gamet det, men det har dessverre ikke vært nok til å få meg tilbake. Skulle tro at Spyro skulle klare å gjøre det, men jeg antar at spillet bare ikke falt helt i smak for meg personlig. Forhåpentligvis så kommer det til Nintendo Switch i løpet av 2024, og da vil jeg kanskje prøve det igjen, før jeg sikkert faller av igjen. Mitt Game of the Year har vært veldig enkelt, og jeg har rett og slett ikke vært i noe tvil om hva som er mitt favorittspill fra spillåret som har gått. Og Marvel Spider-Man 2 er uten tvil det spillet for meg. For oh my gosh! Dette er virkelig et fantastisk spill, og jeg synes de har gjort en fantastisk jobb med både Kraven the Hunter, som føles truende og badass, og dette er også uten tvil, i hvert fall for meg, den beste versjonen av Venom vi noen gang har sett i en film eller spill. Og hver gang jeg så Venom, så tenkte jeg at Sony, this is how you do Venom! Kraven er som sagt også en helt fantastisk villain, og jeg digger hvordan de har brukt han. Selvfølgelig, det var en ting jeg ville likt å sett dem gjøre, som da Kraven gravla Spider-Man, for eksempel, mens han hadde den svarte drakta på seg. Noe som også ville vært veldig morsomt å sett, enten det er en film eller et spill. Det er ingen tvil på at dette er mitt Game of the Year fra 2023, og jeg vil si at dersom du enda ikke har gitt deg ut på Spider-Man 2,
så anbefaler jeg deg på det sterkeste. Det er bare litt synd at det ikke vant noe i The Game Awards, men det er som det er. Så det var min Game of the Year-liste for 2023. Og da er det bare å se fremover til spillåret 2024, som allerede har store spill i vente, som Mario vs. Donkey Kong, Splatoon 3 DLC, Paper Mario The Thousand Year Door, som jeg virkelig ser frem til, siden det er mitt første møte med det, og Paper Mario-spill som er elsket av fansen. Luigi's Mansion 2 HD, som jeg også ser veldig frem til, Tekken 8, som ved tiden jeg skriver manuset, og kanskje i det jeg slapp ut denne videoen, er bokstavelig talt like rundt hjørnet nå. Også Princess Peach Showtime, of course. Men som en liten avslutning, så kan jeg nevne at min favorittfilm fra 2023 må gå til Guardians of the Galaxy Volume 3. Men Spider-Man Across the Spider-Verse er en veldig close second. Så får vi håpe at 2024 blir en fantastisk spillår, både for bransjen og de som jobber der. Men nå er det din tur. Hva er dine, la oss si, topp 5 spill fra spillåret som gikk? Skriv det ned i kommentarfeltet, og så ses vi i neste video. Takk for at du så på.